I oppgave 2 så skal vi konstruere en trikant der AB er 6 cm og BC er 7 cm og vinkel A er 45 grader. Vi starter her oppe med å velge linjestykket med bestemt lengde. 6. Trykker Ctrl E og velger å vise navnet på disse. Da har vi linjestykket AB. Går opp og lager et nytt linjestykke litt på siden her. Og det skal være 7. Og vi velger passer. Der og der. Og klikker på B der. Da vil alle punktene på den sirkelen der være 7 cm fra B. Vi velger stråle gjennom to punkt. B, A. Og velger da sirkel definert ved sentrum og periferi. Sentrum. Og er veldig nøyaktig der. Legger inn et nytt punkt i skjæringspunktet der. Og velger deretter sirkel definert ved sentrum og periferi. Der, der. Og gjør det motsatt. Velger et punkt. Legger det inn akkurat i skjæringspunktet der. Stråle A. Og gjennom det punktet der. Da har vi da fått konstruert en 90 graders vinkel. Vi skal halvere den og kan bruke denne sirkelen her. Da kan vi legge inn et punkt akkurat der. Da vil avstand fra A og opp til det punktet være lik avstand fra A og bort til det punktet der. Vi velger sirkel definert ved sentrum og periferi igjen. Klikker på det punktet og på det punktet der. Gjør motsatt. Slik, nå begynner vi å få mange sirkler etter hvert, men vi har altså et punkt der borte, så vi skal legge inn. Der, og vi velger stråle, derfra og gjennom der. Nå vil denne her være en halvering av 90-gradersvinkelen, og det var det vi var på jakt etter. Så ser vi at sirkelen her og stråle her, har et skjæringspunkt her oppe, og det tilfredsstiller to ting. Det er 7 cm fra B, og det danner en 45 graders vinkel her. Dermed så velger vi skjæringspunkt her, og vi har nå de tre punktene som vi trenger, A, B og C der oppe. Da skal vi rydde opp litt. Ctrl E, velge alle sirklene og vil ha en svak linjestil der. Og så går jeg på strålene, velger hun der en noe svakere der. Så må vi kvitte oss med punkter. A og B skal vi ha med. Ikke C, D, E, F, G, H, I. Men det punktet der, J skal vi beholde. Men vi vil svært gjerne at det punktet ikke skal hette J, men skal hette C. Da legger vi det inn der. Vis objekttekst. Skal vi se hvor langt vi har kommet da. Da ser det i hvert fall litt mer ryddig ut. Vi går opp og velger mangekant. Husk at vi går fra A til B, altså mot klokka. Der. Det har vi trikanten vår. Trenger ytterligere litt opprydning. Vi går der. Et linjestykke. Og det er dette linjestykket her vi er på jakt etter. Vi leter oss litt fram, og der fant vi det. Og det linjestykket vil vi skal ha for eksempel slik. Ok, så ønsker vi å flytte litt på de bokstavene. Sånn. Vi ønsker at bokstavene, alle bokstavene skal være svarte. Og vi går inn på punkt, farge, svart. Da har vi det. Så kunne vi tenke oss å ha trikanten en også svart der. Litt mer fargefull. Så ønsker vi å ha, vise i hvert fall en av vinklene. Jeg går opp der. Og der. Og der. Og vi får 45 grader. Igjen så gikk jeg mot klokka. Går opp der og flytter litt på 45 der. Da begynner jeg å nærme meg det jeg ønsker å ha.
Det som kunne vært greit å ha, det var lagt inn oppgave. Altså skrev her oppgave. Ups. Var det 2. Og trykker der, og den kan jeg flytte sånn som det passer meg der. Klikk ut forbi der. Lengden på sidene kan være greit å ha med. Og da trykker jeg Ctrl E. Der finner da linjestykkene her. Det er den AB. Basis der viser 6 cm. Slik, og så må jeg finne BC. Det er den. 7 cm. Objekttekst. OK. Da er jeg ferdig.